Well, I know of the skier, Stein Eriksen, and Kansas City Chiefs kicker, Jan Stenerud. I know nothing about Norway but Jan Stenerud. Jan, hvordan ble du kicker? Well, det en ganske lang historie. For 11 år siden så fikk jeg skistøppen på Montana State Universitetet. Det var etter en juniorsesongen min I skihopping I 1962. Jeg plasserte meg noenlunde bra I midtstubakken. Og det var en norsk student som heter Thor Fagerås, som gikk på skole I Montana State. Og han skrev til en 10-20 stykker av som plasserte oss ganske bra I junior-NM. Jeg var akkurat ferdig med gymnasiet på Lillestrøm og bestemte meg for å ta en tur til Amerika, kanskje bare for ett år. Så sto jeg der på ski 3-4 år oppe I Montana. Siste året mitt så jeg en hel løp rundt banen for å komme I form for skisesongen, så var noen av karene på fotballaget som sparket og kastet en fotball. Jeg spilte ganske mye fotball hjemme også, norsk fotball eller europeisk fotball. Jeg gikk bort og prøvde å sparke banen slik som de gjorde det. Amerikanerne bruker en spesiell støvel med firekant av to, et to som kanskje 3-4 tomme breie. Jeg prøvde å sparke litt ved toa, men det gikk ikke noe særlig. Så begynte jeg da å sparke ved innsiden av beinet slik vi tar et frispark hjemme. Og det gikk visst ganske bra. Trenerne så på meg og visste at jeg trodde jeg hadde kanskje anlegg for å sparke denne fotballen, selv om ikke jeg visste noe særlig om det. Så begynte jeg da hver dag deretter å trene, kanskje 2 timer om ettermiddagen. For folk fortalte meg hva muligheter jeg hadde I fotball og hvordan de kunne tjene penger av disse greiene. Jeg hadde bestandig lyst på å konkurrere, likte å konkurrere, og så jeg trente hver dag 2 eller 3 timer om høsten, og da om neste våren, og kom da på laget det neste året. Når kom du til Kansas? Jeg spilte bare 2 år på Montana. Første proffsesongen min, da var det 1967 her I Kansas City. Amerikansk fotball et slags spill hvor alt veldig, veldig hardt. Spillene løper inn I hverandre. I min jobb som kicker det veldig sjelden jeg løper inn I andre folk. Jobben min kun å sparke ballen. Sparke ballen mellom målstenger. Hvilke egenskaper har gjort deg til en av statenes beste kickere? Når jeg begynte for 7 år siden, jeg begynte å sparke fotball nesten med tilfeldighet. Og jeg hadde ganske god suksess, og jeg tenkte da selvfølgelig med det samme at det er mange mennesker hjemme eller over hele Europa som kan sparke ballen på samme måte som jeg gjør det. Men nå etter 6-7 år, de har hatt speidere nesten over hele verden. De har prøvd å finne noen som bedre eller noen som har tatt jobben min, de har ikke funnet noen enda. Så i en eller annen grunn så har jeg talent på å sparke en fotball nøyaktig og langt. Jeg spilte litt fotball hjemme, jeg var ikke noe særlig god spiller fotball, jeg var bare 18 år, jeg spilte på et 5. eller 6. divisjonslag. Selv om Fetsund gode fotballspillere, men jeg ikke gode når du snakker med, når du sammenligner med et 1. divisjonslag. Men jeg bestandig hadde likt å konkurrere, jeg var ganske bra til å hoppe på ski, og jeg lærte å konkurrere på skiene. Når du står på toppen av en skibakke, når du skal ned og hoppe der, det litt nervepress, du må konsentrere deg. Jeg tror konsentrasjonen, evnen til å konsentrere, som jeg lærte meg når jeg vokste opp og hoppet på ski, jeg tror det viktigere enn noe annet når det gjelder å være kicker på et fotballlag I statene. How did you discover Jan Stenerud? Well, we have a very vast scouting system, and a young assistant talent scout at the time saw Jan in college at Montana. And Light was very impressed with what he saw and came back and mentioned it to us, and as a result why we drafted him as a redshirt that year. And then I personally went to see him play when he played Tulsa, which is very close to Kansas City, and was greatly impressed with the way he kicked in that particular game. And at that particular time, I sincerely felt that he was probably one of the great
young prospects in professional football. Hvordan kan en nordmann bli akseptert I dette tøffe proffmiljøet her I Amerika? Men det flere av oss, det flere utlendinger. Jeg tror det folk fra nesten 7, 8, 9 land som har samme jobben som jeg har på forskjellige lag. Vi 26 profesjonelle lag. Nordmenn godt likt I staten. Bestandig vært godt likt. Det mange folk her som har norsk avstamning, besteforeldre eller foreldre. Så jeg har ikke hatt noen problemer. Nordmenn godt likt, tror jeg, over hele verden, og veldig godt likt her I statene. I think that Jan has made an awful lot of difference for this team, that he's won a lot of games for us, and I think that he is recognized in the United States as being one of the best kickers, one of the very best kickers playing the game today. And he has got that reputation by winning some big matches for us and by being a very excellent kicker for us and winning games for us. Oh, we think he's one of the fine, fine players in the National Football League. He's one of the first, I believe, one of the first foreign imports and from Norway, and one of the great kickers. Etter bare ett år her I Kansas så fikk du tilbud om ditt eget radioprogram med sport. Hvordan kunne dette skje på bekostning av de veletablerte spillerne her I Kansas? Jeg spilte bare ett år, men jeg hadde et godt år. Jeg gjorde bra den første sesongen, og jeg ble ganske godt kjent fort. Og det var en ny radiostasjon som begynte, og de ville ha en spiller på laget. Hvorfor de akkurat valgte meg, jeg ikke helt sikker på. En grunn er at selv om jeg har vært her I 10-11 år nå, da har vært her I 5-6 år, jeg snakket godt engelsk. Men enda nå etter 10-11 år, så kan amerikanere høre at jeg snakker litt annerledes. Og de trodde kanskje at det folk som hører på radioen likte en litt uvanlig dialekt eller stemme. Så det var en av grunnene. Hadde du vært borte I noe med radio før du kom til Kansas? Jeg hadde ikke noe erfaring. Jeg var litt redd for å ta jobben I førstningen, for jeg synes det kanskje høres rart ut å høre deg selv på radioen hele tiden. Og også når de kanskje gikk så dårlig på kampene. Hvis de gikk dårlig på en kamp, så måtte du da prate om kampen dagen etter. Så jeg var litt skeptisk før jeg begynte. Men jeg bestemte meg for å gjøre det, det ville være en god erfaring. Og nå synes jeg det ganske moro. Jeg har gjort det 4-5 år. Jeg hadde ikke noe trening på før, men det har gått ganske fint. Jeg synes det ganske artig. The Chicago Bears are a very physical football team. On offense, they're led by quarterback Bobby Douglas. And Bobby Douglas, although he's a fine passer, he is best known for his ability to run the football. Last week against the Green Bay Packers, he ran for 4 touchdowns. On defense, they're led by the great middle linebacker Dick Butkus. Although Butkus has been hampered some by a knee injury this year, he played very well last week against the Packers, and he will be ready to play against us. That's the Kansas City Chiefs report for today. I am Jan Stenerud, KBHI Sports. Where's the gallant streaker? And the rocket's red glare through the bombs bursting in air gave proof to the night that a flag was still there. Say does bear stars. Yeah, it through the night, and the land of the free, and the home of the brave. Have you done this before, Shane? Yeah, for the television on TV. On TV? Yeah. When did you this for the TV? Oh, at the football stadium. Amerikansk fotball jo kolossalt tøft. Hvor ofte trener du? Sesongen begynner I august med oppvisningskamper, som like viktige nesten som de vanlige seriekampene. Vi har like mye folk på tribuner. Så sesongen varer nesten fra august til ved juletider. Vi går I treningsleir I midten av juli. Alle I god form når de kommer til treningsleiren. Vi bor da I en treningsleir for 5-6 uker. Det bare fotball da. Vi står opp tidlig om morgenen, går til frokost, trener om 2 timer, spiser lunsj, går tilbake og trener om 2 timer. Har møter om kvelden hvor vi ser på filmer av treningen, og så legger oss tidlig om kvelden, og samme greiene hender hver dag. Det bare fotball du tenker på. Det hender omtrent, det varer 5-6 uker, så begynner sesongen etter at laget tatt ut. Vi kanskje 100 stykker I treningslæren, det 40 stykker på laget. I sesongen så treningen ganske lettvinn.
Vi trener selvfølgelig hver dag utenom kampen om dagen etter en kamp. Vi spiller på søndag, mandag har vi fri. På tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag så må vi gå på trening klokken 12:30. Vi ser på filmer ifra kampen vi spilte forrige søndag for et par timer på tirsdag. Og så trener vi kanskje for en times tid, løper mye, løfter vekter og gjør forskjellige ting. Så på onsdag, torsdag og fredag så studerer vi filmer fra det andre laget som vi skal spille på den kommende søndag. Og se på filmer og legger taktikk, legger planer kanskje 2-3 timer hver dag. Og så trener en kanskje en time og 45 minutter hver dag. Når klokka er nå 11:30, jeg må være på trening klokka 12:30. Hvis jeg kom for sent på treninga, så blir vi bøtelagt $500, så jeg må gå. Treningen i sesongen foregår selvfølgelig på Kansas Citys flotte bane Arrowhead. Det er en fantastisk stadion med sitteplasser for 80 000 tilskuere. Alt er allerede utsolgt for neste sesong, til tross for at Kansas ikke ble amerikanske fotballmestere denne sesongen. Men ekstra hyggelig er det at Jan Stenerud igjen kan se tilbake på en meget god sesong i Kansas. Men nå er det altså trening foran den viktige kampen mot Chicago Bears. They're gonna think okay. Back in Norway, you've been doing a lot of skiing. Anyway, in the dark pool, all right. I ain't never seen no girls over there. Et viktig trekk skal nå innøves foran kampen mot Chicago, og da er selvfølgelig Hank Stram på plass og overvåker det hele. Det er et trekk med Ed Podolak som her innøves. For Jan er det spesialtrening etterpå. En spiller kaster ballen til quarterbacken, som setter den ned, og Jan spiller ballen mellom stengene. Legg merke til den spesielle amerikanske ballen som vi ser her. Oppmuntre sønnen din slik at han også blir en proffspiller i Amerika? Vel, sjansen for han til å bli en proffspiller er forferdelig små, selvfølgelig. Det er 200 millioner mennesker, det er kanskje 1000 spillere i profesjonelle ligaen. Så jeg tror ikke jeg kommer til å ha noe, jeg tror ikke jeg vil prøve på det. Men jeg vil, når han gror opp, vokser opp, så vil jeg at han skal konkurrere i forskjellige slags fotball, basketball, kurvball. Bare bli vant til å konkurrere. Jeg tror det er godt for en unge å konkurrere når han vokser opp. Slik han kan lære å tape, lære å vinne og lære mye om livet bare i sport. Jeg tror sport er veldig viktig for en guttunge når han vokser opp. Til å bli mer realistisk og skjønne at det er viktig å vinne og det er viktig å tape og ta alt sammen som det kommer uten å bli alt for skuffet hvis ikke alt går etter planen. Jeg tror ikke at jeg kommer til å prøve til å få han til å bli profesjonell fotballspiller. Men jeg har lyst til at han vil konkurrere på forskjellige andre ting. Er det i hele tatt noen bakside ved amerikansk fotball? Ja, selvfølgelig. En ting, det er forferdelig mye nervepress hele tiden. Hvis du går ut i byen, ofte så er det mange ganger, du kan liksom ikke gjøre hva du har lyst på mange ganger. Du sitter kanskje ute og spiser med samme familie og kone. La oss si du har lyst på å ha en, for eksempel. La ha en dram tidlig i uka på tirsdagskvelden foran middag. Mange ganger kommer folk bort og sier at vel, du kan ikke ha en dram, du kan ikke ha en sigarett, for kampen er om 5 dager. En annen ting, du reiser en del, du er ikke med familien så mye. Det er en del ulemper selvfølgelig. Mye som ikke er så
you know, så bra, men hvis jeg skulle gjøre det hele greiene om igjen, så er jeg veldig glad at jeg begynte med disse greiene, for det er veldig mye moro, jeg har sett mye og vært, mange ting har hent. Men alt du gjør i livet, så er det noen ting som ikke er så bra. Men føler du ikke dette at det er bare vinnerne kanskje man tar hensyn til her i Amerika? Det er veldig sjelden du ser at det var noen som sier at en gjorde en god innsats, han ble nummer to eller tre. Du ser det veldig sjelden her, sånn. Det er viktigst, noe som vi sier hjemme, som jeg husker jeg var på folkeskolen, det viktigste er ikke å vinne, men å delta. Jeg har aldri hørt det sagt i statene. Du husker aldri hvem som ble nummer to, for eksempel i Olympiaden i 1952, de bare tenker på en vinner. Så det er nesten litt for mye ensidig, det er bare å vinne og vinne og vinne. Det er derfor stadig, det er for mye press, det er for mye nervepress, på grunn av bare å vinne som er viktig. Men når du spiller profesjonell sport, det er nesten den eneste måten det kan være på. La oss si du går på skole, det er på et lite lag, du skal ha det moro. Det mest viktigste er å konkurrere og ha det morsomt. Når du spiller for mye penger på et profesjonelt lag, da må det nesten bli sånn. Det er vinningen som er, det å vinne er det mest viktige. Så grunnen til at jeg vil fortsette i fotball, ikke kommer til å fortsette i fotball, det beror på hvor stor konkurransen er. Hvert eneste år så får jeg 5 eller 6 nye spillere i treningsleiren. Siste årene har de kommet fra nesten over hele verden. Alle er ganske gode, men jeg har beholdt plassen min nå de første 7 årene. Så disse konkurrerer altså med deg om plassen som kicker? Hvert eneste år. Alle de største navnene i amerikansk fotball. De fleste spillene kommer tilbake hvert år, men de må konkurrere om plassen hvert år. Når du så kom på laget, har du 2 eller 3 dårlige kamper på rad, så prøver du å finne en annen spiller. Med meg har det gått bra nå i 7 år. Jeg har en kontrakt som varer 3 år til. Men den kontrakten betyr ikke noe. Det betyr, hvis jeg kommer på laget, det betyr hva jeg får betalt hvis jeg er på laget de 3 årene. Det betyr ikke at jeg vil komme på laget. There are people in the United States now that are playing the game now that have played for 20 years and have been kicking. And there's no reason why Jan couldn't play for another 15 years if he wanted to. Well, I think Jan has reached a level of performance where he is regarded to be one of the fine kickers in the National Football League. He is young enough and strong enough, ambitious enough, and also dedicated enough to go on from here and enjoy many great years as a kicker. I think that really and truly he's had great success as a kicker, but I think all of his kicking is ahead of him, and I think he's going to have some fantastic years from here on in. Well, fleste parten av de brevene vi får er fra små unger, 10, 12, 13 år. Vi kan kanskje få 50 brev i uka hvor vi vil ha en autograf eller vil ha et bilde. Som vi da sender tilbake, selvfølgelig. Folk får nesten en... De tenker at de nesten eier deg, for at de ser deg på TV ganske ofte, de ser deg på kampen, de betaler mange penger for å gå og se på en kamp. Og de tror de kan si akkurat hva de vil. Jeg har tenkt mye på å gå hjem til Norge, jeg er bestandig likt Norge, jeg vil være nordmann så lenge jeg lever. Men jeg vet ikke om jeg vil gjøre det. Det beror på at jeg har en amerikansk kone, amerikanske små unger som blir i skolen. Jeg har et second home, som vi kaller det her, et boligsted, et hytte på en måte oppe i Montana. Et ganske stort hus, for jeg liker Montana ganske godt. Det er mye fjell, det minner meg mye om Norge. Jeg er ikke helt sikker på hvor jeg vil bo hen. Jeg har kjøpt ganske mange aksjer i banken her i Kansas City, slik at jeg bestandig kan ha en jobb i den banken når jeg er ferdig med fotballen. Jeg er ikke helt sikker. Det beror på hvor lenge jeg kommer til å spille. Og det er også en sjanse til å bli byttet til et annet lag. Det er mulig om et års tid kanskje jeg spiller i New York eller Los Angeles. Eller Chicago, så det er umulig for meg å planlegge akkurat nå. Hello? Yeah, Kerry, how are you? Fine, fine. What can I do for you? What is it, a 72 or a 73? Ford Thunderbird, eh? Okay. Probably about 5.5-6% add-on. Yeah. I tell you, it'd be better if you come into the bank, tomorrow during your lunch hour take about 10 minutes, fill out a couple of forms so we can get the money for you right away. Sure. Yeah, why don't you? All right, I'll see you about 12:30. Hey, thanks for calling.
Bye. Markedsføringen av disse norske hyttene og jobben din i banken, har du fått de to jobbene på grunn av din posisjon i byen, eller skyldes det din businessutdannelse fra Montana Universitet? For jeg har nå jobbet i banken i 4-5 år. Jeg gikk jo på skole i Montana Tok og studerte business, som vi kaller det her. Sånn. Så jeg har litt bakgrunn når det gjelder business og bruket amerikansk ord. Så det er derfor jeg gikk til forskjellige banker og spurte om jobb. Så jeg tror, men selv om fotballen hadde selvfølgelig mye å si, for jeg var ganske godt kjent på fotballaget, så jeg er sikker på det at det er en kombinasjon av de to tingene. Disse hyttene som vi selger, det er norske trønderhytter som er lagt om stilen litt, for at amerikanere liker kanskje litt forskjellig stil enn det vi har hjemme. Det var en nordmann som bor i New York. Det var han som kontaktet meg, og jeg tror at han fant ut av meg for at jeg er innenfor at jeg spiller fotball. Så jeg, for å være ærlig, så tror jeg fotballen har mesteparten å si at jeg har disse forskjellige jobbene. Jan, er det interesse for golf, eller er det din sosiale posisjon i byen som tilsier at du må drive med denne sporten? For det er den største hobbyen min, og jeg kan ikke stå på ski lenger. Det er ikke noe skibakker i Kansas, sorry. Så jeg liker å drive med en slags sport. Jeg har slått mye golf de siste 3-4, kanskje 5 årene. Blitt ganske god, ikke noe helt spesiell, men jeg liker det bare. Det er liksom hobbyen min. Jeg kan gjøre det når jeg ikke er på fotballbanen. Jeg kan slappe av når jeg ikke er på banken og jobber eller på radiostasjonen. Pluss jeg tar mange kunder ut en gang iblant og spiller golf og har en hyggelig ettermiddag. Men det mest viktigste er at jeg kan slappe helt av og ha det moro og ha en sport som jeg kan være interessert i. Vi spiller ganske mange golfturneringer. Mer på moroskyld, konkurransen er ikke det viktigste, det er bare å treffe andre mennesker. Men premien setter jeg ikke noe særlig pris på, det er mer fotballpremien selvfølgelig som er viktig for meg. Hvilke da? Og den som jeg husker mest, tror jeg vant det første året jeg var her i Kansas City. Hvert år så velger spillerne. De velger en spiller som da er kanskje mest verdifulle spilleren det året, og jeg fikk det troféet et år. Og det setter jeg stor pris på, for jeg har valgt fra de andre spillerne på laget. Plus det var et annet trofé som jeg fikk i et all-star game, en slags stjernelagskamp, ene liga mot den andre. Og da ble mest verdifulle spilleren i ene kampen, jeg setter ganske mye pris på det. How is it being married with such a famous football player? Well, it has a lot of advantages, and I think some of them are that you get to travel a lot. We've gone a lot of places and met a lot of interesting people and a lot of celebrities, which normally you wouldn't get to do under normal circumstances. And of course, we have a nice house and everything, which a lot of people right coming out of college, usually it takes years to get these things, and it's an advantage as far as money-wise. But then also, I think all of us, the kids and myself, have to adjust to sharing Jan with the public. And not you also have to get used to not having that much privacy when you go out. You know, it's constantly signing autographs and that type of thing. And also, the pressure during the football season is tremendous. Of course, Jan is an individual. You know, the kicker, he can win or lose the football game, so he has a tremendous amount of pressure on him during the football season, and sometimes, of course, he brings it home. Og så er det klart for sesongens kanskje viktigste kamp for Jan Stenerud og Kansas City mot arvefienden Chicago Bears.
80,000 på tribunen, Jan. 50 millioner mennesker ser kampen i TV over hele Amerika. Hva føler du? Det vanskelig å forklare nesten hvor mye nervepress og ikke virkelig har på kroppen, men det mange ganger under kampen hvor jeg håper jeg var et annet sted, hvor jeg ikke gjorde disse greiene, for nervepåkjenningen enorm. Men nå etter 7 år jeg ganske vant til, og jeg hører ikke tilskuerne, jeg tenker ikke noe på hva som står på spill. At right cornerback from Bishop, number 18, Emmett Thomas. Og så kommer da Chicago-laget på banen, presentert av speaker. Kampen er i gang, og vi skal se en situasjon som fører til at Jan Stenerud må i aksjon. Kansas leder 3-0, målet skåret av Jan Stenerud, og her legger han like godt på til 6-0, altså 6-0-ledelse til Kansas. Vi ser det hele i repetisjon på en tavle bak mål. Chicago hadde også sine perioder. Og det var en spent og nervøs Jan Stenerud som fulgte det hele fra sidelinjen. Dette spillet er vanskelig å forstå for oss europeere, men i Amerika er det kolossal interesse, over 50 000 faktisk på skolekamper. Nervepresset er stort for Jan Stenerud. Kansas leder nå 9-0. Alle målene eller poengene skåret av nordmannen. Og så er da Jan klar for sitt fjerde spark. 9-0 leder Kansas, og her øker Jan Stenerud til 12-0. Enorm jubel på tribunene. Og lagets maskott også en tur inn på banen. Vi er helt på slutten av kampen, og vi skal være med på en touchdown av den berømte Otis Taylor. Det skjer her. Kansas City har slått Chicago Bears med 19-7. Jan, 19-7. Du skårer 12. Er dette den beste kampen du har spilt? Jeg tror ikke det, men jeg tror det er den beste første omgang jeg noen gang har hatt. Jeg hadde fire forsøk og fire mål i første omgang, og de fikk en god start. Jeg tror det var kanskje den beste kampen, men absolutt den beste første omgang jeg noen gang har hatt. Jeg er ganske glad over hvordan det gikk i dag. For oss nordmenn som har overvært dette, så er dette et sirkus uten like. Kan du underskrive på det? Det er vanskelig for meg å konsentrere mange ganger. Jeg var ekstra nervøs i dag, også jeg visste at dere var her, men det var veldig moro. Jeg går igjen ut av greiene hver eneste søndag mange ganger, så ønsker jeg at jeg ikke var borte i disse greiene, for jeg er hardt på nervene. Det var veldig moro i kveld, og det var en artig kamp for meg.